Ja, da vi I gang og klar for kamp her I Valhall Arena. Jeg har sluppet inn lite mål I løpet av treningskampen. Det stoppet bare da med Jonathan Tollas Nilsen og Felipe Carvalho. Han har ikke spilt så mye sammen enda, fikk litt grann tid forrige gang. Og kan det være det som blir foretrykt for valget på... Kjør! Så har de en prøvespiller, Beati Touré, på midten, sammen med Raymond Jesse, som kanskje en mer kjent storebror, som spiller I Ålesund. Og på topp da, veldig god duo der. Denne spissduoen vi akkurat snakket om Frank Boli som løsriver seg mellom midtbanemedet vinner en duell med Magnus Lekven og trer gjennom Ohi Omiyamfen på et godt time løp og han gjør ingen feil alene med Adam Larsenbar og seg en dårlig start på Det är en konstant.
Og så det treapassen. Den tunnelen som slo den da. Veldig godt angrep igjen, bygd opp på vår høyre side. Sam Johnson som stikker inn i bakgrunnen, får ballen der. Og Aron Dønum følger på. Og da går en uke ut på Finna. Du sa han da i treningskampen i fjor på den tiden her med, oi se der, den passingen var ment Abdi, men Sam går på det løpet og vinner jo den i den situasjonen. Oi, han er her! Det er vår tid. Hele tiden tror jeg bakgrunnen, så Sam Johnson der. Vinner den ballen foran midtstopper. Kanskje det var Hanko Olsen. Fan for et rikk han da. Ja, det var Jørgen Ballen ja. Til Aron Dønum som har fulgt opp. Han slår ikke sannsynligvis. Jeg husker Lars Utberg sa det var umulig å lese rikken av sine skjønner. Men slår å spille med Sam Johnson som spiller til og finne, men litt for å være svaret på den der med denne anledningen av min egen sånn. Og redder etter skuddet. Det er godt passert skudd. Det er ikke sikkert hva han hadde gjort, men den hadde gått innenfor. Det var vel José Hernández som skjøyt frisparken. I Valhall i dag, og det Svålen midt i arbeidstiden på en fredag. God måned til å starte helgen på. Helgen, sikkert. Ja. Svålen spiller om Dønum. Bård Finne går på en smart løp. Abdi Dønum vil gjøre det selv. Men er det redning der fra Finne Lillevik i målet til Skaper? Strålende opp i angrepp igjen. Vinner ballen, men går raskt i angrepp. Markus snakker. Dønum fremover er jo Ohe. Ohe! Som han representerer på fantastisk passning til Bård Finne som får på en ofte er kanskje litt alene der, så er det jo litt å holde inn og se Rådhus i Oslo i 2005. Skal se hva Stabæk klarer her. Det jo strålende. Serigull på Rådhuset. Jeg kan si at involvert i denne situasjonen er Thomas Holm. Innmærende kraftsvesken. Enga på podd. Se her, ja. Strålende passning. Det Simon Ytterud og Svartberg. Kan han slå på første fram til Peter Michael. Han velger ikke å gjøre det, men utfordrer i stedet. Stabæk-Bekken er klær på scenen der i farta. Kommer du dørlig der? Slår igjen. Strålende innlegg! Oi!
Michael fast på den ballen, den som er sin mulighet. Jeg har gjort noen gode redninger her, så tenker først på Rob Dømmingsen, og så denne her, og Bård Finne, så han holder kanskje Stabæk litt inne i kampen her. Han har holdt den i kampen. Ny kontriksmulighet er Felix som vinner ballen, den videre til Abdi, og den har han til Jukle som finner Peter Michael. Igjen da, så er det stor løsse på Norge. Peter Michael, der blir det litt kababab, Bjørn Finn er involvert, men da er det ned til Magnus Grøden på Ritz, som vi kaller den. Sefter den utadbart for Lillevik, i hvert fall karriere første omgang. Bjørn Finn er den på lang, nei han rekker den. Bjørn Finn spiller Gunnar Vestberg igjennom, kommer innlegget. Og det er, oi, der er en farlig gang! Jeg er veldig spennende på hvordan laget kommer til å se ut. Det er det som er det Så det er fysiske økter, så de som mener at